forrige uke så kom du med en litt spesiell måte å rose folk på. Ja, altså jeg mener at det er i begravelse man får høre de aller fineste ordene om en person, men da er det liksom, ja, som jeg sa sist, for sent. Og den det gjelder får jo ikke høre det selv. Og så, jeg laget en begravelse for Jørn Hoel forrige uke, og jeg har lyst til å gjøre det samme for deg, Line Verndal. Ja. Har du lyst til det? Ja. Ja, men det er veldig, veldig hyggelig. Da kan du bare ta plass i kista di. Ok. Så skal vi begynne med ja, denne lille seansen. Ja. Jeg kjente jo ikke Line Verndal så veldig godt, men jeg har laget en seremoni som jeg synes er fin, og som i hvert fall trykker på mitt hjerte. Ja. Da sier jeg bare, vær så god, sett i gang med begravelse for Line Verndal. Så jævla urettferdig. Sov godt, min lille lussekatt. De beste går først. Synd at det som tok livet av deg skulle være det du var mest glad i. Jeg har skrevet et dikt som et siste farvel. Du er borte nå, kjære Line. En herlig skuespillerinne, du var en av favorittene mine. Prisene du kunne vinne var ikke få. Nominerte beste kvinnelige hovedrolle da du var med i Himmelblå. Du var spent den dagen. Pynta deg i kjole, du var så elegant. Men de prisene var det Lene Kristin Ellingsen som vant. Alle ville jobbe med deg nå, og du valgte rett med filmen Limbo. Men rett etter innspilling ble du single og Norges største bimbo. Mange gode filmer har det blitt. Selv om ingen av dem kan kalles for en hit. Din karriere har vært fin, vært moro å se. Helt du dukket opp på kakebakeprogram på TV3. Du gjorde en fin jobb, det var ikke det. Alt gikk som en leik. Bare synd i program 7 at det du fikk i vranga var en cupcake. Du stukket til å redde selv hvor mye folk prøver og prøver. Munn til munn, HLR og Heimlich manøver. Så nå ligger du her, Line. Du er død, men er likevel søt som et sukkerbrød. Så nå vil Sebastian Warholm, som spilte sønnen din Robin i Himmelblå, dekke deg med glasur og tutti-frutti-strø. Hei da, Line. Hei.